Han var ikke president, men han, ikke vår president, men han var det på en måte likevel. Senere kom de revisionistiske Kennedy-forskerne og fortalte oss at hele Kennedy-dyrkingen i virkeligheten var en myte. Det har endog i ettertid kommet fram at mange av trusene Jacqueline plukket opp i kroken i det hvite hus, ikke alltid var hennes egne. Og Kennedy, sier revisjonistene, kan slett ikke sidestilles med noen av de store presidentene, og hans, de mest kritiske har sagt at, hans politiske bedrifter egentlig var langt mer beskjedende enn selv Gerald Fords. Jeg er ikke enig i det. Han fikk med sine ord amerikanere til å føle seg stolt over å være amerikanere, og han åpnet portene til politikken for unge mennesker over hele verden. Det er ikke poenget, men poenget er at dette drapet ble ikke det altomfattende, det omseggripende nyhet med enorme konsekvenser som alle trodde på det tidspunkt. Etter 22. juni har 22. juli har omtrent alle som er i stand til å sette penn på papir i Norge eller en finger på et tastatur skrevet lange, ambisiøse essay om hvorfor massakren skjedde og alt den innebærer for debatten framover. Men kan det likevel hende at det som skjedde i virkeligheten sier svært lite om Norge? At Simon Jenkins, spaltist i The Guardian, en av de klokeste og mest edruelige kommentatorer i Europa, tidligere redaktør i The Times, har rett når han et par dager etter massakren på Utøya skrev at den norske tragedien er nettopp det, en tragedie. Den signaliserer ingenting, skrev han. Breivik sier oss ingenting om Norge eller om det moderne samfunn. Han sier oss ingenting om terrorisme eller våpenkontroll eller politiarbeid eller politiske ungdomsleirer. Hans fascistiske verdensanskuelse kunne like gjerne ha vært kommunistisk, islamistisk eller anarkistisk. De mange desperate forsøk på å finne noe politisk relevant ved det som har hendt er forståelig, men farlig, skrev Jenkins. Han tar i hvert fall feil når det gjelder beredskap og politiarbeid. Jeg håper at han for øvrig har rett, men jeg tror ikke han har det. Ikke på alle punkter, for som samfunn så har vi antakelig en god del å lære av det som skjedde. For det første mener jeg at vi alle, også vi i pressen, må slutte å koble politikere som tilhører den demokratiske tradisjonen til massemord og terrorhandlinger. Sosialister, sosialdemokrater, sosialliberale, konservative, liberalister og fremskrittspartipolitikere tilhører den samme familien når det gjelder det aller viktigste forsvar for det parlamentariske demokrati og motstand mot politisk vold. Siv Jensen har ikke noe ansvar for Anders Behring Breivik, selv om noen ønsker at det skulle være slik. For det andre, terror er terror, er terror. Å drepe uskyldige mennesker er å drepe uskyldige mennesker. Det mål en bevegelse oppnår er avhengig ikke av hvilke mål den setter seg, men hvilke midler den bruker. Hva terroren kaller seg er ikke avgjørende. For det tredje, så tror jeg vi gjør klokt i å innse at Breiviks verdensbilde har langt flere tilhengere her i landet enn det tidligere har vært antatt. Det kan godt hende at Anders Behring Breivik bare er en gal mann, en forskrudd sjel, men mennesker med store personlighetsforstyrrelser har også tidligere påført verden enorme lidelser. Derfor så må hans ideer, om de er aldri så syke, tas på alvor, ikke ignoreres, men analyseres, konfronteres og dissekeres også av en presse som må ta redaktøransvaret på alvor. Åpne sine spalter og sine kanaler for all legitim debatt. Det skal være stor takhøyde i det demokratiske ordskiftet, men ett tak må det være. Det må gå en grense ved menneskeforakt og voldsforherligelse. Dessuten må mediene begynne å bli flinkere til å
sette sterke lyskastere inn på den ekstremistiske, antidemokratiske miljøet. Like sterke som vi gjør mot statsmakten og alle andre som, som har innflytelse I det norske samfunnet. Og så for det fjerde så må vi ikke etter 22. juli-massakeren late som om trusselen fra voldelige ekstremister ikke eksisterer. Vi kan glede oss over at Al-Qaida svekket og at den muslimske støtten til Al-Qaida synkende. Vi kan glede oss over sterke norske muslimske stemmer som nå tar et kraftig oppgjør med sine ekstremister og voldsromantikere. Men fortsatt så finnes det flere hundre islamistiske terrorceller I Europa. Hver eneste uke blir det avdekket og avverget terroraksjoner over store deler av Europa. Og fortsatt så opplever da for eksempel den danske tegneren Kurt Westergaard, som skulle ha vært I litteraturhuset før jul for å, ved lanseringen av en barnebok av Geir Lustrup, Fortell fra Spania, Tobben. Men han måtte reise hjem av sikkerhetsmessige grunner. Det avdekker stadig nye terrorplaner mot den svenske kunstneren Lars Vilks. Og vi husker kanskje, det var vel I forfjor, da han skulle tale på universitetet I Uppsala, da han ble angrepet av 20-talls islamister under forelesningen. Men det var altså ikke islamistene, men Vilks som fikk beskjed om å holde seg borte fra universitetet I fremtiden. Fra svensk presse og svenske politikere ble angrepene på kunstneren møtt med øredøvende taushet, helt til Sydsvenska Dagblad på lederplass spør hva I all verden det som skjer. Statsminister Reinfeldt taus, ikke et pip fra sosialdemokraterne, mens den svenske publicistklubben, hvis hovedmål å stå vakt om trykke og ytringsfriheten, velger å kritisere ikke de islamistiske angriperne, og dem Shabana Rehman kaller Allahs hooligans, men Lars Vilks. Verdens muslimer har et betydelig terrorproblem I sin midte, og de må ta dette problemet alvorlig. Vi har et problem med mennesker som mener at muslimene I ferd med å legge under seg både Norge og verden. Det må vi ta på alvor. Men vi må aldri bli redd for å si at vi vil ha demokrati, ikke teokrati, at vi ikke vil kompromisse med ytringsfriheten, som ikke bare en av menneskerettighetene, men selve grunnlaget for dem alle. At vi aldri vil akseptere at mennesker blir drept eller truet på livet fordi de har fornærmet en religion, si at religionen min fredelig, eller så dreper jeg deg. For 23 år siden utstedte Ayatollah Khomeini dødsordren, for det var en dødsordre og ingen dom. Mot Salman Rushdie. I 1989 kunne selv ikke en fatwa stoppe videre publisering og salg av sataniske vers. Oversettere og forleggere ble drept eller forsøkt drept også I vårt land. Penguin-ansatte ble tvunget til å gå med skuddsikre vester, men forlaget vek aldri en tomme. Islamistene tapte slaget, men vant krigen som en engelsk muslim har sagt. For kjernen I kritikken mot Rushdie, at det uakseptabelt å krenke religioner, nå svært rett akseptert også I den vestlige verden. Langt mindre islamkritiske bøker enn sataniske vers blir aldri utgitt, fordi noen frykter at det kan føre til bråk. En Mozart-opera må tas av plakaten. Skuespill blir vingeklippet. Et kalkmaleri fra middelalderen må tildekkes, billedkunst må fjernes fra gallerier over hele Europa. Paven blir truet på livet fordi han I en akademisk forelesning siterer en islamkritisk bysantinsk keiser fra det 15. Århundre, og I Nederland må en politiker søke dekning I en atomsikret bunker under det nederlandske parlament fordi han har laget en sterkt islamkritisk film.
Og når han reiser til Storbritannia for å snakke om filmen, så blir han nektet innreise, fordi han utgjør en fare for den alminnelige orden. Han blir straffet, altså ikke for noe han har gjort, men for noe andre kanskje kunne komme til å gjøre mot ham. Gert Wilders film et maktverk, jeg har sett den, men det ikke poenget. En karikaturtegner blir arrestert og siktet for å ha krenket islam, og det kommer fram at det i Nederland, heldigvis enda ikke i Norge, nedsatt en gruppe på tvers av departementer som skal overvåke, finne og eliminere alt som kan tenkes å skape problemer for regjeringen. Mange mennesker lever med drapstrusler hengende over seg, bare fordi de har tegnet, sagt eller skrevet noe som påstås å krenke en religion. Og som vi husker, i forfjor forsøkte også FNs menneskerettighetsråd å pålegge FNs spesialrapportør for ytringsfrihet og begynne å konsentrere seg mindre om ytringsfrihet og mer om misbruk av ytringsfrihet. Og første gang ble et FN-organ som opprettet for å fremme menneskerettighetene, pålagt å krenke menneskerettighetene. Hvis friheten skal ha noen mening, sa George Orwell, så må den i hvert fall bety friheten til å si det andre ikke liker å høre. Og jeg vil legge til at vi må stå fast ved at et hvert menneske i verden må kunne ytre seg fritt uten å bli forfulgt eller henrettet for sine ytringer.